bare svare meg på ett enkelt spørsmål. Har du X-faktoren? Nei, nei. Hei, hei. Hallo. Hallo. Velkommen. Ja, jeg heter Tang Fei. Ja, si det en gang til. Tang Fei. Velkommen hit. Takk. Tang Fei. Ja. Hvorfor har du meldt deg på? Fordi jeg ønsker å være nede på bakken. Og så tror jeg at det er en viktig sjanse for meg, som jeg skal være nede på bakken. Mhm. Hva har du lyst til å synge? If I were a boy. Er vi klare? Ja. Er du klar? Ja, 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 ja. Vær så god, og lykke til. I believe I can fall ned på bakken. If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'll be a better man. I'll listen to her, 'cause I know how it hurts. Just knock. Slutt da. Ja, det blir noe nok, ja. Unnskyld. Sorry. Unnskyld. Kan jeg bare stille et spørsmål? Nei. Hvordan var det egentlig med den... du begynte å fly først. Var det liksom... Var det at du ønsket å fly inn i If I Were a Boy, liksom? Nei, nei. Jeg farer ned på bakken. Okay. Så sang jeg If I Were a Boy. Ok, takk. Greit. Vet du hva? Jeg er alt for satt ut til å si noe. Vi går rett på avstemming, tror jeg. Nei. Jan-Fredrik? Jeg sier nei. Mira? Jeg sier ja. Sorry, jeg ble ikke fan. Jeg sier nei. Du kan ikke gå videre i X-faktor. Ja. Takk for at du kom. Takk. Ok, takk. Er det mulig? Det er litt trinn. Jeg bare, sånn her. Du, ikke sønne noe, det er gære.